Hallo folkens, mitt navn er Ole Arne Svartingstad, og jeg sitter her i dag med Elias. Han sitter bak kamera da, og jeg sitter foran kamera. Jeg har begynt med det tekniske. Jeg har begynt å gjøre litt teknisk i TV-klasserommet. Og jeg fant ut at jeg er så dårlig teknisk at det funker egentlig best foran kamera. Fordi det var bare sånn å sitte der og trykke, så måtte jeg sitte der og bare, film nok, og det var bare så vanskelig. Det var stressende. Ja, jeg liker best å være foran kamera. Hårfargen min er det du, Elias, har kjøpt til meg. Men se hårfargen min her nå, Elias. Den kjøpte du til meg, og jeg digger den. Jeg elsker hårfargen, og jeg skal ha den i USA. Du vet, jeg farget det jo tidlig, for at det var, hvis det ikke passte meg, så skulle jeg farge det om igjen til USA. Men jeg digger fargen. Jeg digger den. Jeg måtte fikse litt på siden, fordi jeg var blonde på siden, og ble litt ginger på siden, ish. Men nå har jeg fikset det. Se her, Elias han har vært i Sverige, kjøpt litt maskapresone, og hva er dette da? Festis. Festis? Skal du på fest nå, Elias? Elias, hva har jeg sagt om fest og drikking her? Du drikker selv! Ja, det gjør jeg. Og du drikker mye verre enn meg. Ja, jeg vet ikke om jeg har fikk med deg meg stående for helga. Nei! Nei, hva da? Jeg brukte opp 3G-nettet for denne måneden. Hvordan klarer du det når du er på Danvik da? Du kan jo bare logge deg på nettet. Ja, men det går så tregt. Åh, men nå, det er kanskje. Improviser litt. Har du ikke noen gang hørt om harekaninen som skulle hoppe til fjells? Vet du hva skjedde med den harekaninen? Den ble spist av en rev. Ja, men også bare komme da. What does the fuck say? Bing, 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 ring, ring, ging, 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 gang! Oi. Så sa kaniner. Nei, men tingen er at kaniner døde ikke. Fordi kaniner, reven svelte kaniner heil. Så kaniner, den grafte seg ut av reven. Så hoppet han videre og levde sitt lykkelige, glade liv. Ja, men hallo, er ikke det kult da? Kaniner ble tatt av reven, men hun kom seg ut av reven, akkurat som jeg er ut av reven på reven. Akkurat som i gullhår, ikke sant? Det er gullhår de tre bjørnene kommer og et opp. Nei. Ulven og rødhet og ulven. Åja, du blander mellom to historier. Blander mellom masse historier, vet du. Men når rødhet og bestemor blir slukt av ulven, så kommer jegeren og bare tjasj! Oi! Oi, sorry. Bare kommer de seg ut av denne, hva heter det? Applaus! Ut av magen til reven. Så lagt han seg et revaskinn. Nei, det var ikke rev engang, det var en ulv. Da ble jeg forvirret av mine egne historier. Men hovedtaken er at denne rødfargen her er utrolig kul. Oi, nå skal han mate meg her. Fyktig, helst, Den her chipsen her smakte himmelsk. Mm. Det er sånn løkchips. Ja. Sour cream. Ja. Svenska potatis. Vet du at jeg kan snakke dansk? Elias? Hva sa vi? Jeg kan prøve dansk! Jeg kan prøve dansk! Jeg er så fikk å prøve dansk! Det er danska da, det er dansk godteri. Det er svensk godteri. Ja, sånn. Det er svensk godteri. Men den chipsen der smakte helt himmelsk. Hva var det? Hva var det? Jaja, men svensk godteri da. Fy, for unnskyld. Det kan du ta og... Nå banker du på her. Ja. Oi, nei, men hva? Hvor? Såg dere det samme som meg? En blå skapning som bare kom ut av intet? Ja, men det jeg skulle si om det svenske godteriet da, det var liksom det at det smak, det er noe med konsistensen på det. Og det er så himla. Såg dere noe i minnet? Nei, oh my god, hva er det som rister? Er det jordskjelv? Hjelp, er det jordskjelv? Nei. Nå skal jeg snakke om noe. Elias ikke er så himla glad i, mens jeg er glad i. Paradise Hotel. Har dere fått med dere årets sesong? Det er veldig masse spennende som skjer.
Jeg blir spist opp av Gunnar! Hva skjer i neste episode av Gunnarsendal? Nei, men ja, her sitter jeg og Gunnar, min gode venn. Nå har vi blitt venner her. Har du lyst på en drops, Gunnar, her? Oi, oi, oi! Der, oi! Skal du må få den tilbake der, der, ja. Der, og gode Gunnar. Du en gledespreder, du, altså. Du det. Gunnar min beste venn. Jeg har ingen bedre venner enn Gunnar. Au! Au, Gunnar, det ikke lov å bite! Gunnar! Gunnar, det ikke lov å bite. Oi, Gunnar. Det var min feil. Jeg kan fortelle historien om når kjæringa brakk staven. Oddvar brakk staven over kjæringa med staven, en blanding? Ja, det min nye historie, dette. For nå, på storytime med Ole Hernes, eller hva man kaller det, så skal jeg fortelle om kjæringa som brakk staven, altså. Det en blanding av kjæringa mot vinden, eller hva det heter, og Oddvar Brå som brakk staven. Og det handler rett og slett om at kjæringa går en tur ut på tur. Det er snø, og det bare daler ned, og bare brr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 
What? Gå vekk! Jeg hater insekter. Ok, det var bare et lite insekt. Men ja, de gikk på tur i skogen i hvert fall. Så begynte snøen å dale. På ski, altså. Mannen og kjæringen med staten. Og der har vi en Elias. Akkurat der. Men jeg har gikk tur, og så kom, det er en bjørn, og skulle angripe dem, til han og mannen. Og så gikk de da. De begynte å springe. De sprang, og de sprang, og de sprang. Men de fant aldri noe, vei hjem. Og så brakk hun staven. Hun brakk staven. Og han brakk sin stav. Og sånn brakk Oddvar Brå staven. Og nå sitter jeg her. Og har en fyr bak meg. En frosk. Og nå er det jordskjelv igjen. Og bare, oh my god. Hvem er du for en fyr? Jølle. Wow, det var bra. Så, jølle. Og her har vi altså en krømmet. Han er veldig glad i å bite på fingrene, akkurat som Charlie bit my finger. Nei, jeg vil ikke det. Han vil ikke lage noe verdens sensasjonelt klipp. Jo, da vil du bite av fingeren min. Jeg likte ikke fingeren min, altså. Caprizone. Og det liker krømmet. Ser du hvor gira krømmet blir nå? Han blir helt hysterisk gira. Oi. Gikk det greit? Ja, men det gikk greit. Jeg visste ikke at det skulle velte sånn. Det var meningen at det skulle velte andre veien. Men er det noe det passer bra til videoen, det? Det er løy å ha med videoen, er det ikke det? Jo. Han var søt, det han krømmet da. Ja. Nå har jeg fått meg en caprizone, folkens. Sitter jeg ble angrepet av et caprizonefjell. Og jeg vet ikke om dere kjenner det like godt som meg. Men Elias, han er veldig glad i snop. Og chips. Og kebab. Og brus. Elias, han er tynn, men se på mitt fjes. Hvorfor legger du ikke på deg, Elias? Jeg har egentlig lurt på veldig mye jeg også. For å være helt ærlig, jeg vet egentlig ikke hvorfor. Skal vi ta på sånn... Nei, på sånn stoppeklokke her nå, se hvor lang tid det tar før jeg får drukket opp. Oi. Oi, nei! Jeg skalv. Ok. Klar, ferdig, gå! Ah!
Hvor lang tid ble det på da? Nei, 30 sekunder og 43 millisekunder. Det er ganske fort det da. Sånn går det når man drikker for mye. Ja, da blir du så full at du ikke kan gå inn. Nei, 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 ikke sånn! Oi. Så skal vi kanskje bytte plass? Ja, ok. Da, det første spørsmålet til Elias var... Hvorfor velte du å begynne på Danvik Folkehøyskole? Jeg velte å begynne på Danvik Folkehøyskole. Jeg trodde du skulle spørre meg en lese. Åja, ja, nei, men... vil du snakke her? Jeg kan snakke, jeg snakker på ja, min video. Ok, hvorfor valgte du å begynne på Danvik Folkehøyskole, Elias? Nei, jeg intervjuer... Jeg filmer deg! Ja, ok, intervju meg du da. Ja, du kan intervjue meg en annen gang. Ok. Hvorfor valgte du å begynne på denne skolen her? Fordi jeg var veldig interessert i media og TV, og så hadde jeg lyst til å bli kjekke folk. Du, skal vi tulleringe venner dine på Danvik? Ok, så kanskje skal jeg ta på skjult i det? Ja, gjør det. Hvordan i helse kan jeg ta deg på skjult i det? Faglybakken 1. 3046 Drammen. Men hvorfor finner jeg ikke ut hvordan jeg tar på skjult i det da? Søk på YouTube. Og nummervisning, nå har jeg tatt vekk nummervisning. Si hvem du ringer, så. Malin. Alice Søvik. Ja, hallo, da bør du lute på om du vil ha et årsabonnement på Bladet! Hæ? Jeg lute på om du vil ha et årsabonnement på mitt blad, for jeg dør nesten av sult! Jeg trenger det! Jeg skjønner at jeg driter det, du sier. Jeg trenger et årsabonnement! Jeg trenger at du betaler meg 500 kroner hver måned! Hæ? Ler du? Hvorfor det? Herregud, lol. Lol? Hvem det? Si hvem du ringer først, da. Nelle Krogstad. Hvor tar vi ikke telefonen? Hvem skal vi ringe nå? Din siste av de. Min siste, ok. Ja, hallo. Snakker han med. Hallo. De svarer ikke når jeg sier det skjulte numre. Mm. Numre. Er det god seg tilsyn i deg? Nei. Hvorfor er jeg her da? Vi jobber her. Ja. Skal vi ringe tilbake til Malin og si det var meg? Ja, gjør det, gjør det. For hun hørte at det var deg, og hun skjønte det. Og hun ble lurt. Halla, du ble akkurat lurt. Hallo. Hallo! Du ble akkurat lurt av... Du ble akkurat lurt av OG! Og du har vunnet 1 million kroner! Jeg har vunnet 1 million kroner! Ja, hva gjør det? Du er ikke venn der! Ja, jeg har vunnet 1 million kroner! 3 millioner kroner! 3 millioner kroner er dine! Er det sant? Ja! Se den der! Wow! Ja, det er meg! Vet du hvem jeg er? Vet du hvem jeg er? Jeg vet hvem du er! Vil du vite hvem jeg er? Jeg vet hvem du er! Si hvem jeg er! Hva er det vann, da? Hæ? Vil du si hvem jeg er? Hallo? Si hvem jeg er? Hallo? Du har vunnet 3 millioner kroner! 3 millioner kroner? Nå prøver jeg å tulle ringe med meg også! Med meg også, fy faen! 3 millioner kroner! Jeg trodde
hade vunnit 50 miljoner kronor. Får snacka med Malin? Får snacka med min älskare? Ja, det är Malin. Hallå Malin. Jag kan falla du är. Hej, jag vet inte vem Kenny är. Det är inte Mara. Det är en gutt på skolan som begynner. Jakob? Nej. Jonas? Nej. Mattias? Nej. Det är ju mig. Nu kommer jag med min äkta stämma. Hallå. Hallå. Hej. Det är mig. Var du ditt riktigt då? Ja. Känner du inte igen stämmen, men? Nej. Nej, vet du, kommer på YouTube. Yay! Shout out. Ja, ja, men det är Elias sin kanal kommer på där du, så... Ja, men vi ska linka till kanalen din med Malin. Yay! Yay, ner i description boxen. Yeah. Nej, men hallå, var det en flinke tulleringingsstämme? Jo. Det var det där. Hallå! Jag vet inte riktigt hur det var. Åh, vet du hva? Jeg digger stemmen, men... Det ja. Skulle blitt sånn stemme, sånn som Harald Merle. Ola? Ja? Hva er det klokka 6? Men når går du? Kan du møte meg lovende 5 på? Ja, 5 på. Ok. Ok, ha det. Da vil jeg takke... Elias Video Production, for at jeg fikk komme her i ditt studio i dag, og bare få være med og bare ha det helt crazy awesome. Vi har hatt det helt crazy awesome. Og jeg vil takke alle som ble lurt av meg. Det var bare en person, forresten tok ikke telefon. Men, åh, så nå fikk jeg en sånn engjørningsting. Og så snakkes vi, for det er ikke lenge til jeg ser dere igjen på denne kanalen. Det kommer i hvert fall en livesending en eller annen gang. Hvis det ikke er når dere sitter i denne videoen, så har det i hvert fall vært, men det kommer flere for å si det sånn. Han Elias skal ha en livesending fra USA, han. Fra hotellrommet i USA. Mm. Det er ikke sikkert det blir fra hotellrommet, det blir der som det blir best internettdekning. Ja, der så er det best internettdekning. Men uansett, vi skal i hvert fall ha livesendinger, og dere skal bare få se hvor kjekt livet vi lever. Mm. Så snakkes vi neste gang, og så bare, high five for hverandre, og sånn. Oi, puff, sånn. Abonner på meg, abonner på Malin som tulleringte, abonner på Elias, ikke minst, det er hans video, og hans kanal er veldig god. Og bare lev livet og ha det kjekt. See you next time. Yes. Den er good.